Velkommen til Midnattssukken TV, og velkommen til Resting. Takk. Vi jo her for å slippe et nytt band. Ja. Vi leser jo på gjesteboka til Midnattssukken at folk ikke så fornøyd med årets plakat. De synes fjorårets var mye bedre. Vel, da vi hadde sluppet fire band i fjor, så ble vi kalt for rullatorrocken. Den som gikk ut og kritiserte oss for akkurat det, var vel kanskje noen av de mest fornøyde personene som reiste hjemme fra Brennernes i fjor. Så du skal ikke dømme boka på grunn av coveret. For jeg kan love deg at innholdet i denne boka blir ganske så annerledes utover nå etter hvert som vi begynner å slippe band nå. Ja, hva er det dere har tenkt å slippe nå? Det bandet Midnattssukken nå er veldig stolt av å presentere et amerikansk band som heter Queenstrike. Et band som kommer fra Seattle og ble veldig kjent med en plate som heter Operation Mindcrumb og fikk det store kommersielle gjennombruddet verden over med en plate som heter Empire. Kanskje den låta folk forbinder mest med det bandet som den menige mann i gata, en powerballade som heter Silent Lucidity. Du sier Queenstrike, og hvilken musikksjanger er det her? Queenstrike ligger i en musikksjanger som blir kalt for progressiv rock. Heavy metal, progressiv rock. Kanskje det mest største sammenligningsgrunnlaget kan vel være med en litt mer rocka utgave av Pink Floyd. The Wall area til Pink Floyd. De er også veldig kjent for å være et knallsolid liveband. De er kanskje ikke så mye søklyset nå som de var før, men det er vel også fordi de har valgt å holde en profil overfor fansen i stedet for media. Mm-hmm. Er det liksom for de gamle rockerne, eller for de nye rockere også? Nei, jeg kan garantere at det her er for rockere og musikkelskere i alle aldre. Det er et band som, til tross for at de har holdt på så lenge, fortsatt er veldig innovativ. De lager veldig bra musikk, og det er veldig variasjon i all den musikken de lager. For eksempel den siste platen de slapp nå, som heter American Soldier, så har de gått likt tilbake til det de ble kjent med under Rage for Order og Operation Mindcrime-tida, men allikevel så har de fornyet seg videre innenfor sjangen, og faktisk du får jo høre litt andre inspirasjoner også i løpet av den platen. Mm. Det er jo et amerikansk band denne her, og vi er jo nord for Polarsirkelen, midnattssol. Hvordan tror du rockerne vil takle, jeg tenker på sceneshow og lysshow og sånt? Vel, det er gitt såpass god informasjon til alle bandene som vi får hit opp om hvordan tilstanden er, og at det er lyst hele døgnet, og så det takler de med glans. Vi vet jo selvfølgelig at å boke for eksempel Metallica med fullt lasershow, selv om Metallica aldri er aktuell, men det ville vært veldig mye bortkastet lys. Fordi du vil ikke ha sett deg i midnattssolen her oppe. Lykke det. Mm. Der hører dere. Så Queenstrike, de er også klar for midnattssolen. Brennelnese 2010. Hei!